første bunnmerket. Vi ser litt på inngangen på bøyerne. Der kommer Mathias. All plass I havet til å få en god runding. Bøya her. Her går spennmerken. Men allerede her da, så ser du at man begynner å søke litt mot mørket. Det ikke nødvendig. Søke inn for tidlig. Og så merket blir liksom en del av svingen. Han burde vært omtrent på kryss oppe det merket her nå. Han ikke clean inn til det merket. Han gir fra seg 2-3 meter der da. Det liksom veldig unødvendig. Her kommer den til. Det ser så tett de kommer på den bøya. Rundt det merket. Det svinger, vi kan se hvor langt bak det merket svinger hans her da. Se da, han jo... Ja, han gir på seg liksom en båtlegg der. 93. Og så søker baugen liksom inn mot merket veldig tidlig. Nå sender han alt for lat, så nå gjør han fra seg enda mer. Nå isper jeg seg båtlengden han har. Vi ser da, det kommer 100 med hver gang og 162 inn her. De har plass for merket. Nå ser du denne omgjengen og får ut portet seg. Nei, så får de ytterste båtene en veldig dårlig vending da. Slaks her da. Det er så hun hver gang gjorde da. Jeg tok en tidlig på lensen, seilte på innsiden av hele det feltet som kommer her nå. Vi tjente mange, mange båtlengder på det. Se her da. Se, så klarer vi ikke å komme seg helt inn til den bøya. Vi slår den bort med lovlig nærmere. 123 var langt unna bøya. 124 var klar de det. Svinger den opp alt for sent da. Vi går til 2 da. Vi får så mange meter her nå. Det helt håpløst. Det 151. Det eneste har vært de som har vært nærmest bøya så langt. Nå går de bak der da. Det har ikke lov til å slå så tett på.